har jeg bestemt meg for å gjøre noe litt annerledes i dag, og det er å gjøre alle turistgreiene i min egen by. Bare for å se hvordan det er for å oppleve ting fra et litt annerledes perspektiv. Slik at jeg hater det så mye, liksom. Men ja, om dere vet noe om Colombia, som jeg tviler ganske mye på. Det er Monserrate. Monserrate. Det er ikke mitt eget språk, det er liksom på et norsk eksempel. Det er et kjempefjell. Og ja, når man kommer seg til topp, så er det 3152 meter over havet. Ganske høy det. Og det er to måter, tre egentlig, å komme seg opp. Den første er med en fjellheis, den andre med en flyttbane, og den tredje er å gå hele veien til toppsgående. Og det er det jeg skal gjøre i dag. Det er ikke veldig turistisk, selv om det er turister. Ja, det er ganske krevende, og det er ikke veldig mange som tør, men vi får se hvordan det går, og ja, jeg tar utfordringen, jeg. Så, ja, jeg skal ligge her nede et bilde som sett fra ytterst siden, viser hvor sinnssykt bratt det er, men ja, vi snakkes da, og nå må jeg lykke til. Okay, nå begynner vi, det ser ganske bratt ut. Folk sier at det tar cirka en time. Så får vi se. Jeg tror det kommer til å ta tre eller noe. Men ja, vi kommer. Ok, da har jeg kommet meg cirka 10 meter opp. Det er ganske utfordrende. Glem kulsestoppet. Det er mye, mye verre. Nå har jeg kommet meg ikke så veldig langt oppe, men fra her av allerede kan du se kjempefin utsikt. Og ja, nå skjønner jeg hvorfor folk tilbyr å bare gå opp hele veien når de trenger en mirakel eller noe sånt. Det her er krevende. Men jeg klarer det. Jeg holder mot oppe, og så ses vi hele veien opp til toppen. Altså, en ting som er viktig å notere, er at det som gjorde folk så nei, ikke gå der, du kommer til å bli rannet, og det er livsverdig, og jo, det stemmer. Man kan faktisk være i fare hvis du går bort i skogen der, men så vidt du står i veien du burde til, så er det helt grei. Altså, en ting som hjelper ganske mye er at i hvert kant så er det en politibetjent, og det hjelper skikkelig. Så ja, det er trygt. Nå har jeg endelig kommet meg frem, og det har begynt å regne skikkelig. Men det var kjempehørt det. Her er kirken. La vida.